Jeg tror en av grunnen til at vi tåler døden så dårlig, at det er så mange barrierer i forhold til dette, ærlig, å møte den, erkjenne den, godta at den er en del av livet. Jeg tror noe av forklaringen på det ligger nettopp i at vi lever i et samfunn som for det første lider av overtro på vitenskap og medisin, og ikke vil finne seg i død, fordi vi lider av en slags innbilt allmakt. Tror vi er Gud. Døden er en krenkelse. Døden er et avvik. Feilmelding må vi sende. Det er det ene. Det andre er, apropos sosialdemokratiet, at vi lever i en veldig materialistisk tidsånd, hvor vi er forført til å innbilde oss at du er det du eier. Og det står til og med i en klok sang, du kan ingenting ta med deg dit du går. Så det er også en av grunnen til at vi tåler døden så dårlig, fordi den avslører tingenes tomhet. Og det tredje, som du klokt er inne på, det er Gro, som lanserte dette katastrofale nasjonale slagord, det er typisk norsk å være god. Og Jens, Gros ektefødte politiske klon, i veldig mange sammenhenger så bærer han frem den samme begeistring for eneren, for vinneren, for heltene. Og med dyrking av styrke, mine venner, følger frykt og forakt for svakhet. Og døden er den ultimate form for svakhet. Det er en av forklaringene på at vi lider av denne allergi mot død. Det er et stort problem at også legene har trøbbel med døden. Også legene går forbi rom 401 når det ligger en døende der. Fordi, tror jeg, hovedårsaken er rett og slett at døden er på en måte medisinens nederlag. Medisinens oppdrag er å bedra døden og berge menneskene tilbake til liv, og derfor tåler medisinen døden dårlig, vil helst ikke vite av den. Det ligger i oss heldigvis, slapp litt av, folkens. Det ligger i oss et godt anlegg for tilpassning, for mestring, for å skape så godt liv som mulig, også nær døden. Så jeg så det på tett hold blant med pasienter og pårørende. De fleste, det er veldig få som går i panikk. Det er veldig få som går dypt ned i en kjeller de aldri kommer opp av. Altså, mennesket er i sitt grunnvesen realist, tilpasningsdyktig. For de fleste av... Altså, det, herregud, det er ikke noe lystspill, det er ikke det jeg prøver å si. Hverken for den som skal dø snart, eller fordi hun eller han er glad i. Men det er heller ikke helvete på jord. Og for de aller fleste så blir siste akt til å leve med.